Stemme, det er et unikt instrument, fordi stemma er en del av oss. Musikken er en viktig virkemiddel som utvikler barn som mennesker. Den hjelper oss til å utvikle våre følelser, vår kreativitet. Når man går på sang, man lærer veldig mye om seg selv, om sin egen kropp. Når du kjenner deg selv bedre, så blir du tryggere, og da klarer du å utvikle deg. Det er veldig artig faktisk å være på mange konserter. Spesielt når folk klapper til deg, flirer for eksempel vitser i sangen. Det er veldig artig. Det er veldig trivelig her. Veldig artig, og jeg har utviklet meg veldig mye.